Yvonne, hjertelig velkommen nå. Ja, takk for det. Yes. Kjør så vel. Takk. Jeg synes jeg tar Sanger. Da visste jeg at han heter You Are My Passion, som heter Justin Byrne, som skriver. Og det er faktisk Jesus Culture det som kjenner til framfor han, et eller annet. Ja, og gjennom sånn stevning. Han gjennom flow, ikke da. Så ja, det blir bra. Yeah.